I regnskogen bor det 260 millioner mennesker. Regnskogen er deres hjem. Men regnskogen er også jordas biologiske skattkammer. Den er verdens lunger. Og den er under et voldsomt press fordi regnskogen hogges ned. Du kan være med å gjøre en forskjell ved å støtte TV-aksjonen i år som går til Regnskogfondet. Du kan bli bøssebærer 18.10.